Petter Northug fikk en tøff dag på jobben med rulleskirennet Lysebotn opp I Rogaland I dag. Han var ikke av de beste til å klatre opp de mange motbakkene I den 7 kilometer lange løypa. Var 6 minutter bak vinneren I mål og endte så langt nede på resultatlistene som nummer 55. Nei, jeg prøvde å gå jevnt hardt egentlig og få bra hardøkt. Jeg gjorde det og prøvde å jobbe med mine tekniske oppgaver, men det var seigt for meg siste etter tunnelen og inn til mål. Hva gjør dette med selvtilliten? Jo, det vel ikke. Jeg har fått juling her før, så det blitt vant til.